Kjøpe, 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 kjøpe masse greier. I dag skal vi snakke om forbruk. Hei, jeg heter Marie. Dette er Tid for tall. Og i dag skal vi snakke om forbruk, forbruksvekst og gjennomsnitt. Du vet forhåpentligvis allerede at vi bor på en klode med begrensede ressurser. Og så lenge vi ikke kan kolonisere Mars eller reise langt ut i verdensrommet for å hente flere ressurser, så er det det vi har på jorda vi må klare oss på, både vi som lever nå og dem som kommer etter oss. Det krasjer ganske totalt med det økonomiske systemet kapitalismen, som er drevet av en evig økonomisk vekst. Det er jo en av årsakene til klimakrisen, og også at vi taper natur og at økosystemet ødelegges. Nemlig at økonomisk vekst er på en måte motoren i hele kapitalismen. Og når vi kommer til hjemlige trakter, så skal jeg gi deg et tall. Fordi til neste år, 2022, så forventer Finansdepartementet at det private forbruket skal øke med 11%. Det er ganske utrolig mye, og jeg har letet i statistikk og ikke funnet noe år i nyere historie der et forbruk på ett år skal øke med 11%. Det er snart jul, som dere ser av julegenseren min, og i denne jula så forventer Virke, som organiserer handelsstand, at hver nordmann i snitt skal bruke 12 000 kroner på julefeiringen. Det er også veldig mye. Men nå har jeg sagt at forbruket skal øke veldig mye, og at de bruker mange penger i jula. Da er det veldig, veldig viktig å huske på at vi bor i et klassesamfunn der det er forskjeller på folk, og at gjennomsnitt egentlig er et helt ubrukelig begrep. Fordi hvis vi i snitt i Norge skal bruke 12 000 hver i jula, så vet vi veldig godt, både jeg og deg, at det er veldig mange som kommer til å bruke veldig mye mindre, og noen som kommer til å bruke veldig, veldig, veldig mye mer. Det er urettferdig, og det er en av grunnene til at jeg mener det er litt skummelt å snakke om gjennomsnittlig forbruk. Fordi det er mange i Norge i dag som fortjener å få bruke mer, som burde hatt mer penger å bruke på mer strøm, varmere hus, flere vinterklær og kanskje også flere gaver til ungene sine. Og så finnes det like mange i Norge, eller i hvert fall veldig mange i Norge, som burde få bruke mindre. Ta færre helgeturer til New York, ha færre jacuzzier fullt oppvarmet, kanskje bruke mindre penger på strøm på å varme opp oppkjørselen sin, kjøpe færre dyre biler og dyre vesker og generelt mindre luksusforbruk. Og min julemisjon her er egentlig å si det, at forbruksveksten på stort nivå, den må vi få ned. Det trengs for at vi skal redde kloden vår og unngå klimakrise og naturkrise. Men når vi snakker om forbruk, må vi aldri huske at det finnes klasseforskjeller, og at det er veldig stor forskjell mellom store deler av både folk i Norge, men ikke minst åpenbart i verden, som både bør og kan forbruke mer. Og så har du den lille eliten som forbruker alt for mye. Og tall vi har viser jo det, at i Norge og internasjonalt så er det de aller rikeste som forbruker aller mest, som slipper ut mest klimagasser, og det er jo helt åpenbart. Har du en inntekt på 5 millioner, så bruker du mer penger og forbruker mer enn om du har en inntekt på 300 000. Og det vil jeg at du skal huske når vi snakker om forbruk, og det vil jeg at du skal huske når vi snakker om økonomiske forskjeller. Så med den pekefingeren kanskje, så ønsker jeg god jul og håper at alle koser seg med både de julegavene de får og hverandre.